next to Swift. En liten flikt. Forsøk på flikt der ifra. Stian Mikkelsen, fint. Og forsøk der, Mikkelsen. Den med Berge. Berge trekker seg inn og får forsøk i alle fall å finne av. Pausganger. Bra jobb av Hammershaug. Det er Dunspiss som får en avslutningsvis. Håbestad. Få slått inn, og den stanges unna. Topp kommer til innlegg. Treffer hovedet til Midtskogen. Forsøker å ta den ballen ned, og er frem med knottene der, og det... Han får gulliten at Arendal forverker den i første omgang. Dunsby igjen utfordret. Og smeller den inn med byttingsvågen. Slått. Ganger, kan utfordre. Prøver. Topp. Håbestad. Får slått inn det, Håbestad. Nå er ballet. Skal det ikke. Så venter vi på Eggforsvaret. Der er Killerish. Og den viste seg. Killerish. Han løp til Honkemeng her. I 16 meter av deg. Jakob svinger ballen. Knallert inn, og der er Ulla Hofstad som vinner med Stefan Lindmark. Svensken avslutter! Hopper ut foran der, Halstensen. Avslutning på Arendal, og det er jo fantastisk. Der er mellomrommet. Får en avslutning der. Forlig. Dunsby sentralt. Litt sånn halvstykt. Tar kjapt. Får slått inn. Knallhardt inn. Og det er... Håbestad blir holdt av Lindmark, men dommeren sier spill videre. Håbestad! Bra gjort av Stian Mikkelsen. Butningsvåg. Og stolpeskudd. Og der er det mål! Der er det mål! Det er... Hva skjer der? La gå, sier de. Dunsby igjen. Trekker seg inn. Bra gjort av Dunsby. Da gjør han sparket. Og det er... Stian Mikkelsen. Hvor kan han finne på? Mikkelsen går for skudd. Rett på butningsvåg. Remmeberge ut i mellomrommet, det er Håbestad, nydelig! Får tatt den ned, og forsøker seg på noe. Hva har gjort av Dunsby, forventet av der. Knalltøffe duell der med Hofstad. Slått inn, og det er Skjeie. Nok et innkast. Finne Ole Maris Håbestad. Flott gjort, og der er det Torp, og der er det Torp. Clemson fint ute, ikke ferdig ennå. Skjeie, og Clemson igjen. Svinges inn. Clemson ute. Lyngen Kristensen, dunker til, og nå. Uoppmerksom der, Lillestrand. Håbestad, Håbestad. Blir blokkert. Håbestad igjen. Får slått inn. Og nydelig av Clemson igjen, men kan ikke... Der er Arendal Forlig gjennom. Får vente av. Arendal er...
Skjei involvert. Skjermes fint ut av Hansen som setter fart. Drar seg flott inn i banen. Vender av en spiller. Og blir tatt! Det ropes på straffespark. Fausganger, hva kan han finne på? Trekker. Mathias Johansen som skal avgjøre dette. I nødvariant, Lynge Kristensen, og den går en mile. Kreftig igjen. Skutting her mellom Dunsby og Kristensen.